Jeg tenker at kulturen også et samhold, og særlig kvinnesamholdet synes jeg veldig sånn sterkt i det kvenske. For meg det veldig viktig å få være en skapende kunstner, fordi jeg føler at det en stemme inni meg som har lyst til å formidle noe. Og det har jeg skjønt at jeg har ikke bare ett interessefelt heller. Jeg driver nå med både teater og dans, men jeg også veldig interessert i håndverk, og dykke mer ned i kvenske tradisjoner på det, og kanskje kunne bruke det også inn i kunsten. Og det har jeg tenkt mer og mer på at kanskje det litt typisk kvensk, at man gjør mange ting, og ikke bare har lyst til å følge ett spor og bli spesialist på det, men heller kunne gjøre mye forskjellig og kombinere de. I denne forestillingen så spiller jeg en som heter Ovidia, som i stykket så hun 25 år, og hun har blitt enke. Men hun driver veldig store landområder i Troms og Finnmark, alene som kvinne på 1700-tallet. Og hun blir da senere kjent som Mor Lyng, og en av de mest kjente kvinnelige historiske personer i Nord-Norge. Så det synes jeg veldig spennende å få være en rolle som allerede på 1700-tallet var så driftig kvinne. Hun var prestedatter, og så ble hun da giftet bort til en som het Johan Hysing, som eide store områder. Og de fikk aldri noe barn sammen. Og så dør han, og hun gifter seg på nytt. Men får ikke noe barn med han heller. Og så dør han nå, så hun blir enke da for gang nummer 2, og eier stadig større landområder og drifter dette alene. Så hun ender med å ta 32 fosterbarn til seg, og oppdrar de, og gir de da ulike landområder som de skal drive videre. Så det veldig, veldig mange plasser i Nord-Norge som nå driftes av etterkommere av hun Ovidia. Välsignet julen har. Og du kom ikke. Noen dager var det som om han glemte oss. Ingenting å spise, bare eimen av jord. Frostånd fra kjeften. Blytunge, svarte tanker. Ikke du redd, Moses? Ikke du redd for det som venter i morgen? Redd for å stå ansikt til ansikt med vår Herre?
Det ble høst. Det her jordas kraft! Hører du tåna? Hører du det synge en gang? Hører du? Moses Samuelsen, jeg skal be for deg. Mamma sa at det eneste som fikk meg til å slutte å gråte da jeg var liten baby, var at hun danset med meg. Så hun danset med meg hver eneste dag. Og så hadde jeg lyst til å begynne på klassisk ballett. Så det fikk jeg lov til da jeg var 4. Måtte vente helt til jeg var 4, men og har da holdt på med først klassisk ballett, og så over til jazz og moderne og mer hiphop etter hvert. Og så bestemte jeg meg for å ta danseutdanning. Og så var det etter at jeg var ferdig der, at jeg tenkte, men hva med oss? Hva med kvenene? Har vi noe dansetradisjon? For det hadde jeg ikke hørt noe om. Annet enn at jeg visste at bestemor og bestefar hadde danset mye, og at det hadde vært mye dans rundt. Men jeg visste ikke hva det hadde vært, for det hadde jeg aldri lært. Og så fikk jeg høre av noen at nei, det finnes ikke noe. Til og med noen som sa at nei, kvener har ikke danset, for det har vært så strengt kristent, læstadiansk. Men så visste jeg jo samtidig at noen har danset veldig mye. Så det var det jeg begynte å grave litt mer i og prøvde å undersøke. Og så har det blitt en veldig viktig del av mitt kunstneriske virke, å vise at jo, kvener har danset, og vi danser nå, og ja, prøve å løfte kvenske stemmer og kvenske historier. Både hva som har vært tradisjonelt, men også inn i en mer moderne setting, og hvordan vi er i dag. Hva betyr Vaimo-Voima egentlig? Vi har et eget ord som betyr kvinnekraft, altså Vaimo-Voima, og som betyr mye mer enn kraften, men også at man er en helhet sammen. Det merker jeg ved at jeg synes de kvenske kvinnene er veldig flinke til å løfte hverandre opp, og til å bringe kulturen videre. Og se at det er et større perspektiv, der hvor man må inkludere folk. Både kvener og ikke-kvener, selvfølgelig. Og det er villigheten til å dele med hverandre, dele kunnskap. Ikke holde noe for seg selv, men tenke at vi er sterkere, dess flere som kan, dess flere som vil. Det ser jeg innen kunsten også, at noen steder så kan man oppleve at folk holder teknikker eller sånn litt for seg selv, for at man er redd for at andre stjeler det, eller ja. Mens i det kvenske så er man veldig opptatt av at det er viktig å lære videre, og uansett om man kan akkurat det samme, så vil man bruke det på forskjellig måte i sin kunst, og da vil det få forskjellig uttrykk. Så det er bare en styrke, dess flere vi får inn i kunsten.